Hei, dette Rune Fardal. Jeg har en kommentar til Grete Nordhelles video kalt Manipulasjon 1 på YouTube. Det hun her beskriver er, med respekt å melde, ikke empirisk belagt kunnskap. Når Nordhelle påstår at psykopati ikke finnes i diagnosesystemene, er det en påstand med modifikasjoner som vi nesten kunne kalle manipulasjon. Hun fremviser lite kunnskap om psykopati. Diagnosen finnes ikke i DSM-4 og ICD-10, men det finnes i PCLR-systemet. Og PCLR er en diagnosesystem kun for psykopater, og det er et internasjonalt anerkjent system. De trekk DSM-4 beskriver for antisosial personlighetsforstyrrelse er i hovedtrekk psykopatiske trekk. Likeså er de trekk som beskrives for dysosiale i ICD-10, men psykopati er en snevrere gruppe enn disse to. Underlig blir det når det hun kaller mellomgruppen av fagfolk, altså de mellom mannen i gata og toppen i psykiatri, benekter at psykopati eksisterer, hvorpå hun begynner å diskutere psykopati og sier hun er veldig opptatt av det. Psykopati er en definisjon av 20 avvikende atferdstrekk. Er de oppfylt, så er diagnosen oppfylt. Punktum. Å påstå alle de som manipulerer ikke er virkelighetsforstyrrede, er heller ikke riktig, fordi nettopp psykopater og narsissister manipulerer både bevisst og ubevisst. De tror virkelig en slik virkelighet de forfekter er riktig, nettopp grunnet forsvarsmekanismer som splitting, projektiv identifikasjon, benektning osv. Dette er problematikk som kommer av slikes manglende objektkonstans. De har problemer med avgrensing av eget selv, og dermed så ser man denne atferden dukker opp. Hun påstår manipulasjon kun skjer bevisst. Det medfører åpenbart ikke riktighet. Hun lager jo egne definisjoner som ikke har støtte i empiri. Alle mennesker manipulerer, men forstyrrede tror det de sier er virkelighet, og derfor føler de seg faktisk genuint krenket når de kritiseres. De som har vært opp mot slike i domstoler, vet utmerket godt hvordan dette tar seg ut i virkeligheten. De tror selv ikke de manipulerer. Normale blir flaue når de avsløres. Narsissister og lignende blir krenket. Begge manipulerer fordi det å manipulere er definert som det å fremlegge en virkelighet som er uriktig. Få andre til å tro noe som ikke er riktig. Om det skjer bevisst eller ubevisst, er uvesentlig for definisjonen av manipulasjon. Så dette er det viktig å være obs på når man hører hva Nordhelle her påstår. Jeg bør anbefale den interesserte i å se hva Alf Dahl skriver om Nordhelles bok i Tidsskrift for Legeforeningen i 2009. Og hvis du søker opp teksten «Råd for den som ikke vil bli lurt», så kommer den øverst på Google. Den fremstilling Nordhelle her gir i videoen er antagelig en manipulasjon av empirisk belagt kunnskap om emnet. Så rådet for den som ikke vil bli manipulert er klart: vær kritisk til det Nordhelle her påstår.